Noen må se på meg hele tiden, hvis ikke så klarer ikke jeg å holde meg alvorlig seriøst. Jeg vet ikke hvorfor, sorry ass, jeg sånn. Ok? Å, din jævel. Se på meg hele tiden, så vær sånn. Ja, ikke overdriv da. Ja, ok, jeg kan gjøre det. Ah! Ja, ikke start med kamera på meg. Bare start, sånn der rask på alle andre. Ok?
Jakob, du kom ut av taksam I tre ganger. Så jeg måtte spille og stoppe. Ja, enda gjør vi bare litt. Ikke forklare, som jeg bare sier fra. Du blir ikke noe dårligere på bass da, for å si sånn, hvis du spiller gitar hjemme. Gitar, tror jeg. Ja. Så jeg håper ikke det gjør noe. Sånn jeg hadde tenkt meg, at jeg kommer til å gjøre noe. Vi har ikke noe sjanger på den måten, sånn sett. Nei, det liksom gitar-hero jeg vil bli. Ja, jeg skjønner. Sånne bass-solo-oppdrag på konserter, og jeg merker I fingrene dine at du mye, sånn som du jammet I sted, sånn. Det mye bedre, du mye raskere, og... Ja, det sant. Så du kommer til å bli, du kommer til å få masse kule ting på bass, men vi skal ikke presse deg, liksom. Nei. Det du veldig? Du hadde jo 5 meter ut nå. Jeg sikta på den jævla myggen. Hva faen gjør jeg da? Vi sier det var Jørgen. Jørgen. Jeg tror du må ha det bad, da. Hvis du hadde gjort det på touchpad-rommet, så hadde vi ikke lese at du tar hjertet og den Kjæft da. Hva skjedde da? Filmet Thomas? Ja, det går såpass da.